Hei, en liten film om spørsmål i IKT-MOOC. I denne introduksjonsfilmen som ligger på forsida, der snakker jeg om hvordan dere skal stille spørsmål, så det er viktig at alle ser denne filmen. Men en veldig kort repetisjon. Vi har en Facebook-gruppe i dette kurset. På denne Facebook-gruppa der kan du stille generelle spørsmål om kurset. Men vi ønsker ikke å ha fagspørsmål knyttet til de 10 modulene på Facebook. Grunnen til det at vi har snart 300 studenter på dette kurset, og de jobber til litt forskjellige tider. Og hvis vi begynner å svare på Facebook, så forsvinner spørsmålet så fort ned i streamen på forsiden her, at vi må svare på det neste samme spørsmålet om 2 dager igjen. Derfor, for å drive stordrift som vi holder på MOOC, så må dere stille spørsmålene i diskusjonsforumet i Canvas. Så hvis vi nå inne i Canvas, her har vi forsiden, og så går vi på der det står diskusjoner, så ønsker vi at dere går inn på den modulen som dere har et spørsmål til, leser gjennom de svarene som allerede har kommet på spørsmål fra studenter. Det kan fungere som frequently asked questions eller nylig stilte spørsmål som kanskje svarer allerede på det du lurer på. Men hvis jeg for eksempel skal inn på digitale notater, så går jeg inn her og så skriver jeg inn der det står svar. Så skriver jeg inn det spørsmålet jeg måtte ha. Og etter jeg har gjort det, da poster jeg det, og så skal vi som driver med veiledning prøve å inne så raskt som mulig og gi deg et godt svar på spørsmålet ditt. Men som sagt, spørsmål hører til i Canvas når det gjelder spørsmål til modulene, og ikke på Facebook. Har du et personlig spørsmål som ikke kan stille til diskusjonsforum eller på Facebook, da kan du sende det på e-post til ikt.mook@hioff.no.